Vi skal studere en funksjon f som heter f av x er like minus 5x i andre pluss 20x. Det er en funksjon som beskriver et steinkast, der vi får høyden f av x på steinkastet på forskjellige tidspunkter, x sekunder etter at han blir kastet. Og kastet var i 4 sekunder. Vi er funksjonsmaskinen vår. Og vi kan bruke funksjonsmaskinen vår til å finne ut hvor høyt over bakken er det kastet på forskjellige tidspunkt. For eksempel, enklest å regne ut hvor høyt over bakken er kastet steinen etter 0 sekund. Hvis vi sender inn 0 i funksjonsmaskinen vår, så ser vi at funksjonsmaskinen den regner ut minus 5 ganger 0 i andre er jo 0, pluss 20 ganger 0, og han gir ut 0. Ja, vi kan lage en tabell her. X, f av x, nå har vi sendt inn 0, så fikk vi ut 0 til svar. Hva skjer når vi sender inn 1 da? Hvis inputten er 1, så får vi minus 5 ganger 1 i andre, jo det er minus 5 ganger 1. Så med minus 5 pluss 20 ganger 1. Minus 5 pluss 20. Det må jo være 15. Og hva skjer hvis vi sender inn 2? Og da får vi minus 5 ganger 2 i andre, som er 4, altså minus 5 ganger 4, som er 20. Minus 20 pluss 20 ganger 2, som er 40. Minus 20 pluss 40, det er jo 20. Og så videre. Vi kan sende inn, vi så jo kastet vart i 4 sekunder, så vi kan regne ut i på to andre tidspunkter. Og så, vi sender inn 3, så får vi minus 5 ganger 3 i andre. Minus 5 ganger 9, som er minus 45, pluss 20 ganger 3, som er 60. Vi får 15 da jo. Setter vi inn 4, så får vi 0 til svar. Interessant. Hva skjer med denne funksjonsmaskinen vår hvis vi sender inn et tall som hvis vi sender inn 5 for eksempel inn i denne funksjonsmaskinen? Kastet vårt varte bare i 4 sekunder. Da sier funksjonsmaskinen nei, det kan jeg ikke regne på, og sender tallet 5 ut igjen. Og det samme hvis vi sender inn andre tall som ikke er mulige. Minus 1 for eksempel. I dette tilfellet så vil ikke funksjonsmaskinen vår regne med minus 1. Det er fordi at funksjonsmaskinen bare kan regne med tall som er innforbi det vi kaller for definisjonsmengden. Vi skriver at df, definisjonsmengden for funksjonen f, den er alle tall som er mellom 0 og 4, fra og med 0 til og med 4. Vi skriver det på denne måten. Definisjonsmengden til funksjonen f, det er alle tall som er inne i intervallet fra og med 0 til og med 4. Vi har et annet tall som vi kaller for verdimengde. Vi husker at de tallene som funksjonsmaskinen sendte ut, det kaller vi for funksjonsverdier. Og funksjonsverdiene er de tallene vi har her. Vi ser at alle de tallene vi har satt inn, 0 er det minste vi kan sette inn, og 0 er det minste vi får ut. 4 er det største vi kan sette inn, men nå får vi ut 0. Den største verdien i dette tilfellet er 20, og vi ser at verdimengden i dette tilfellet er alle mulige tall mellom 0 og 20. Alle mulige tall, spør du kanskje. Men det er fordi at det er ikke noe i veien for at vi sender inn et tall som heter 0,3 eller 0,4 og så videre. Vi kan sende inn alle mulige tall mellom 0 og 1 og 2. Høy? Vi har bare tatt med de hele tallene. Definisjonsmengden. Alle tall som funksjonsmaskinen kan regne på. Alle tallene som gjør at funksjonen gir mening. Verdimengden. Alle verdiene som funksjonsmaskinen gir ut igjen. Vi kan bruke GeoGebra til å studere den funksjonen når vi vil. Når vi bruker GeoGebra, så vet vi at vi har inntastingsfeltet her. Her kan vi skrive inn navnet på funksjonen vår, akkurat sånn som vi hadde den i oppgaven. Og funksjonen vår heter f av x er lik
minus 5x opphøyd i andre, det skriver vi med sånn en hatt, pluss 20x. Og da får vi opp funksjonen her oppe, sånn som vi skrev den inn, og vi ser grafen her borte. Det vil si vi ser bare litt av grafen. Vi ser x-verdien fra 0 og til 4, og vi ser enda lenger. Vi må tilpasse grafikkområdet. Det kan vi gjøre med å klikke på dette krysset. Og så kan vi klikke en eller annen plass i koordinatsystemet, så kan vi dra det, flytte på det. Og vi kan klikke på x-aksen, og så kan vi dra den utover, fordi vi er bare interessert i de verdiene av x-aksen som er mellom 0 og 4. Husk, det var det som var definisjonsmengden. Og da kan vi dra ned over y-aksen også. Og så får vi en fin graf som viser oss sammenhengen mellom høyden over bakken på forskjellige tidspunkt. Og her ser vi at verdimengden, det var alle verdiene mellom 0 og 20. Vi ser at for eksempel 0,5, som er tallet mellom 0 og 1, det er en verdi som ligger inn forbi den verdimengden. Alle sånne tall som vi kan regne ut og sende inn i funksjonsmaskinen, de ligger inn forbi den verdimengden som er mellom 0 og 20. Vi kan bruke GeoGebra til å regne ut akkurat den samme tabellen som vi hadde i stau. Da må vi velge vis og så noe som vi kaller regneark. Nå får vi opp et nytt vindu her. Et regneark. Da kan vi skrive inn de forskjellige verdiene for x. Og vi kan få GeoGebra til å regne ut funksjonsverdien av de verdiene. Da skriver vi f, og så parentes, og vi gir navnet A1, som er cellenavnet A1. Og vi ser at verdien heter 0. Og vi kan kopiere den funksjonen nedover, og vi ser at når x'en er 1, så gir funksjonsverdien 15. Og når x'en er 2, så gir funksjonsverdien 20. Som er akkurat det samme som grafisk her. En ting til som er nyttig med funksjoner, det er å finne toppunkt og nullpunkt. Nullpunktet til den funksjonen, det er to nullpunkter på den funksjonen, det er de punktene der verdien er null. Nullpunktet på y, eller der funksjonen er null på y-aksen. Vi kan finne nullpunktene med funksjonen nullpunkt. Enkelt og greit. Så foreslår GeoGebra å skrive inn polynom, og polynomet vårt det heter f av x, og vi kan bare skrive f, så finner han de. Nullpunktene, så tegnet han et punkt her og et punkt der, og vi får de opp her på siden 0,0 og 4,0, det vil si x-verdien er 0 når y-verdien er 0, og x-en er 4 når y-en er 0. Den høyeste verdien ser vi på grafen, den ligger her oppe. Det punktet kaller vi toppunkt. Noen grafer har toppunkt, noen har bunnpunkt, og sånt. Det fellesbetegnelse for topp- og bunnpunkt, jeg kaller GeoGebra for ekstremalpunkt. Ekstremalpunkt. Og vi skriver det. Ekstremalpunkt. Og foreslår å skrive inn polynom igjen, og polynomet vårt heter f. Og da får vi toppunktet her. X'en lik 2. Y'en lik 20.